Vi er i en nedlagt og avsperret militærleir, et sted langs norskekysten. Det er kun Marinejegerkommandoen som bruker dette stedet. Hit kommer soldater og offiserer som vil forsøke å bli marinejegere. Det er her utvelgelsen starter. Hvem skal bli Norges hemmelige krigere? De som til slutt blir marinejegere i de norske spesialstyrkene vil gjennomføre omstridte og meget farlige oppdrag i for eksempel Afghanistan. Miljøet åpner sjelden opp for noen utenfra. Nå er det gjort et unntak. I 3 døgn fikk lørdagsrevyen følge de harde opptaksprøvene. Det jeg ser etter, det er personell som er pliktoppfyllende, lojale og utfører det de får beskjed om å gjøre. Altså for oss er en grunnpiller i seleksjonen hos oss at folk kan jobbe i team. Dette blir teampleiere. Hører dere alt dere har ut på regionallaget, utover, så vi kan se hva dere har tatt med. Så er det vi skal. Det første som møter kandidatene er en såkalt stripping. Klokker og mobiltelefoner blir tatt fra dem. Gjør noen en feil, får det konsekvenser. Det er ikke lov til å gå, kun løsning er tillatt. Om lag 40 offiserer og soldater er innkalt til opptaket. De fleste vil falle av underveis. Hvis man ser på opptaket fra utsiden, så stresser de hele tiden. Det er egentlig for å måle stressmestring at de tåler det. For det at vi kjefter på, de er jo overhovedet ikke noe stress i forhold til det de eventuelt kan møte i en fremtidig situasjon, de som måtte bli marinejegere. Nei, det er selvfølgelig tøft. Det er selvfølgelig enda tøffere også. Kjenner det på kroppen. Vel med psykisk dårlig. Hvorfor ønsker du å bli en marinejeger? Nei, det er fordi først og fremst er jo jeg har alltid elsket å pushe meg selv, se hvor min egen grense går, og hvor langt jeg kan flytte de. Husk at jeg har vært liten, jeg har blitt meg litt militære, litt av litt distans. Vi skal se på flaggspillet nå. Ser vi at første marinejegerkurskandidaten har gitt seg. Det er en lang vei frem til å bli marinejeger. Og det er ikke alle som har de fysiske og psykiske egenskaper som kan se. Det er slik marinejegerkommandoen fremstiller tema forsvarets rekrutteringsfilmer. Dette er elitesoldatene som gjør jobbene andre ikke i stand til. Sammen med forsvarets spesialkommando utgjør marinejegerne den norske spesialstyrken. En lang dag er endelig over for kandidatene. De er slitne og ser frem til en god natts søvn. Det de ikke vet er at instruktørene, som selv er marinejegere, har planlagt noe ganske annet. Så jages soldatene ut i mørket. De stilles opp på 2 rekker nede ved sjøen. Så plukkes de ut, en etter en. Skal du svømme bort langs kaien til du kommer til inngangen her til sjøen? Du dykker ned.
svømme gjennom dette røret. Du opp til overflaten. Du svømmer bort til det hvite tauet der. Nede på bunnen av det hvite tauet, så den grønne kula. Den skal du føre opp langs tauet og opp til overflaten. Har du gjort tre på han? Måske svelle tals på han. Marine jegerkurs. Marine jeger. Marine jeger. Kommandoen. Nore. Stant. Skjøttere. Neste morgen har flere trukket seg fra opptaksprøvene. Selv etter en slitsom og tung natt blir det ingen mulighet for hvile. Instruktørene kjører opp tempoet. Den mentale styrken til kandidatene skal testes ut. Ja, under selesjonsperioden så er det mange som bryter sammen i den forstand at de fleste trekker seg og gir seg selv. Det er det. Vi har ikke en stor tradisjon for å ta folk ut av et selesjonskurs. Du finner ut av deg selv? Det finner du ut av selv. Marinejegerne har i flere perioder operert i Afghanistan. Akkurat nå er det meste av styrken i området rundt Kabul. Disse bildene er fra et tidligere oppdrag. For første gang får vi se marinejegere i kamper med Taliban og afghanske opprørsstyrker. Du kan jo komme til å drepe folk, og du kan bli drept selv også. Det er selvfølgelig en skremmende tanke det, selvfølgelig. Det er jo ikke noe... Jeg har ikke lyst til å bli marinejeger fordi jeg har lyst til å ta noe liv. Det blir en ny natt uten hvile. Kandidatene kommanderes ut like før klokken ett og kjøres vekk i lastebiler. Natta som ligger foran dem blir den tøffeste så langt under opptaket. Få opp farta! Vi har det ikke særlig komfortabelt, for å si det sånn, og det er ikke noe behagelig å bli stresset på den måten, men det er litt av poenget med å få liksom satt litt under press, og så se hvor motivert de er. Hvor mange som har fallet her i natt? Vanligvis så dette det av en del i dag. Det pågår gjennom flere timer. For en del blir det for tøft. De er ute av opptaket. For resten fortsetter prøvelsene som skjer under tilsyn av helsepersonell. De som fortsatt er med skal nå flyttes til andre steder for nye tester. Om et par år vil kun noen få av dem være igjen. Hvem de er og hva de skal gjøre kommer Forsvaret til å holde hemmelig.